Hallo. Jeg kommer til å gå middag. Jeg får bare lov til å bruke våpnene som jeg får fra Agency. Match og healing. Det er det eneste. Ha det. Se på det her. Hvem vi skal gjøre med det her? Det eneste som er bra her nå. Og direkte an folkene her, så skal vi Skal vi det første forsøket nå, så kan vi bare gjøre ett til.